Knut Henrik Spets, comeback i laget mot Storhamar i kamp 3 på tirsdag etter å ha sonet ferdig en tre kamper lang karantene. Er du ferdig med å være en bølle på isen? Ja, har vel aldri vært noen bølle, bortsett fra den ene gangen, men ja, nå skal vi være ferdig med det. Som tilskuer å ha sett laget utenfra da, de siste kampene, får du et annet perspektiv på Vålerengas spill enn når du på isen selv. Har du gjort deg noen tanker om hva som kan og eventuelt bør gjøres annerledes når du kommer inn på spillet? Nei, altså det skjer jo det samme, bare at du ser det ekstra godt fra tribunen, så jeg har jo gjort meg på mine meninger, men det lett å sitte på tribunen og se på, så, men ja, jeg tror det skal gå bra. Det noe konkret, overtal for eksempel? Eller? Ja, det har jo ikke vært bra, sånn, eller sånn, helt 100 har det i hvert fall ikke vært da, men ja, det mye å rett på, og det får vi prøve å få til nå. Noen vil fremme vi lager etter de to første kampene, sett dem på siden? Ja, jeg synes keeperen vår har vært god da. Han er absolutt vårt viktigste spiller, men ellers synes jeg det er jevnt over, og så de fleste gjør en god jobb. En laginnsats altså. Vi har snakket en del om effektivitet, det å sette sjansene sine. Vi har hatt mange og gode muligheter til å score på Storhamar, men har blitt holdt til to mål på to kamper. 70 skudd på mål. Hva mener du må til? Nei, det må jo, altså, vi må jo bare fortsette å skyte, da. Og Ruben har stått bra i mål for Storhamar, men han er ingen supermann heller. Det går an å gjøre mål på han også. Da er du endelig klar, spilleklar mot gamle klubben i kamp 3, Knut Henrik. Er du klar for å slippe råskapen løs? Absolutt, det skal hele Vålerenga gjøre nå.